Denne dyreparken i Japan er hjemme til over 1000 hjort. Men flere av de søte skapningene har møtt en mørk skjebne. Siden mars har 9 hjort blitt funnet død. Og grunnen? Det er plastpose. Ifølge nyhetsbyrået AP er det turister som tar med seg og kvitter seg med plastposene. Hjorten tror så at plasten er mat, ifølge en veterinær til AP. Det er heller ikke rent lite plast som blir funnet i de døde dyra sine magesekker. Den tyngste plastmassen veide hele 4,3 kilo. Nå hjelper frivillige til med å rydde parken, hvor hjorten får gå fritt.